Hei alle sammen. Har alle fått kaffe og mat? Det ingen lyd? Litt lyd? Ja. Supert. Velkommen. Velkommen til Knowit, og velkommen til enda en frokostsamling I Knowit Talk-serien om produktledelse. Jeg heter Anders. Jeg jobber med produktledelse I Knowit som fagleder og som utleid hos en av våre store kunder som produktleder der. Veldig gøy å se så mange her og der borte. Vi skulle gjerne tatt imot enda flere, fordi at ventelisten her like stor som påmeldt-listen. Men sikkert forhåpentligvis det flere av de som på ventelisten som ser dette når vi legger det ut på video I etterkant. Ja, vi har hatt mange sånne samlinger om produktledelse I Knowit Talks nå. Og et fellestrekk for dem, det jo at vi har klart å belyse litt hvordan det vi jobber med produktledelse I Norge. Altså ikke I California, hvor veldig mange av produktene som vi glad I å snakke om laget. Men I Norge. Og I Norge så tror jeg det at de produktene som vi og tjenestene som vi opptatt av, de litt annerledes enn kanskje Snapchat og Facebook. Vi har hatt besøk av Oda, NAV, Skatteetaten, Oslo Origo. Og I dag så fortsetter vi den streaken der med et besøk fra Kristoffer Børlum fra Ruter. Som jo lager produkter og tjenester som vi alle sammen I Oslo bruker daglig, og veldig mange av oss har sterke meninger om også. Og så vi så heldige å ha med oss produktcoach Ida Aalen også, som står bak kaffemaskinen, og rett og slett har skrevet en bok om produktledelse på norsk, med norske caser. Men jeg kan jo bli påminnet en gang iblant om at dette en ganske, selv om vi åpenbart veldig interessert I produktledelse og produktutvikling, så det en ganske ny rolle. Altså, jeg skulle kalle inn til produktledersamling I Knowit, og da ville stavekontrollen veldig gjerne at jeg var en prosjektledersamling. Da. Nei, det var ikke helt det jeg mente, men vi skal ikke gå tilbake til den diskusjonen med hva som hva. Men et sted å måle liksom, interessen for... For en fag eller et rolle jo å gjøre et stillingssøk. Så dette var gårsdagens søk på noen stikkord på norsk og engelsk på Finn. Vi kan fortsatt jobbe litt med akseptansen for det fornorskede produktlederen, tenker jeg. Men det åpenbart, selv I et litt sånn nedkjølt marked, så det interesse for kompetansen og rollen. Selv om både markedet og... Stavkontrollen min kanskje fortsatt mest interessert I prosjektlederen. Så en annen påminnelse da, som jeg kan få om tilstand for produktledelse I Norge, det jo når jeg søker etter bøker eller artikler eller kurs på nett. Jeg vet ikke om disse guidene til sånne bøker om produktledelse mange som har fått opp når de har vært ute og søkt. Jeg tror det ganske sånn trygt. Postulat da, å si at hvordan vi jobber med produktutvikling og produktledelse I Norge, det skiller seg litt fra hvor de jobber, de som har skrevet de fleste av disse bøkene her. Så jeg tror det at vi som fagmiljø I Norge, vi bør være interessert I å belyse hva det som spesielt med å drive med produktutvikling I Norge, og når vi skal heve vår egen kompetanse, hvem det vi skal se til og gå til da? Og I dag så har vi to stykker som kan hjelpe oss litt med det. Og så det et litt sånn utfordring til fagmiljøet da, om å være med oss og belyse dette gjennom å drive aktivt fagarbeid sammen. Og så et løfte om at vi skal fortsette med disse frokostsamlingene og gjøre vårt for å se om vi finner noen alternativer til disse kildene her. Så når vi først inne på sånn utfordre amerikanske hegemoni, da, så kan vi legge hodet på hoggestabben til Marty Kagan, som mener at det må jo være ingen som gidder å leie en konsulent for som ikke kan gjøre noe fornuftig som produktleder på 3 måneder.
Dette den eneste sales pitchen som kommer her i dag. I Knowit så har vi lang erfaring, og god erfaring nå, med product management for hire, produktcoaching og rådgivning på organisering av produktteam og produktorganisasjoner. Så ta gjerne kontakt, og så kan vi fortelle litt om hva vi holder på med oss for våre kunder i dag. Dette agendaen. Først ut Kristoffer, som fra Ruter, og skal fortelle om veien til en produktstrategi. Så det Ida Ollen, som skal fortelle om boka si og om bedre produkter. Og så blir det litt tid til spørsmål fra salen, og så kan vi alle sammen gå videre på jobb, forhåpentligvis full av inspirasjon og gode ideer. Kristoffer? Takk. Jeg setter den her. Det klikken? Det klikken. Kan dere høre meg? Ja. Bra. Hei alle sammen. Kristoffer Børlum heter jeg. Jeg skal da snakke litt om hvordan vi jobber med produktledelse i Ruter. Aller først, veldig kort om meg selv. Innså jeg at jeg begynner å bli gammel når jeg kan sitte 10 år pluss på erfaringsbiten, men jeg har da jobbet med stort sett produkt- og tjenesteutvikling og produktstrategi etter fullført master. Jobbet mye i oppstartsbedrifter, tech-startups, mellomstore selskaper som mer sånn konsulentrolle inn der, og så har jeg de siste årene jobbet i Ruter. Kom inn der som produktleder for et produktteam med ansvar da for en spesifikk del av produktet til Ruter, altså det digitale produktet til Ruter, og jobber nå som leder for avdelingen Nye kundetjenester Ruter. Det vi som da har ansvar for egentlig hele det digitale kundegrensesnittet, altså alt kunden og brukeren av Ruter opplever digitalt, det vi som eier og design. Tiden går veldig fort, og alle hater en lang presentasjon, så jeg skal prøve å være ganske rask. Jeg kommer ikke til å gå så veldig mye inn i dybden på ting, og så får vi heller ta spørsmål, eller ta gjerne kontakt i etterkant hvis det noe mer dere ønsker å høre mer om, eller grave litt mer i dybden på. Men jeg skal snakke litt om hvordan vi jobber sånn generelt i Ruter med produktledelse, og så skal jeg prøve å ta dere igjennom hvordan vi har jobbet oss frem til en produktstrategi, sånn som på en måte, der vi har kommet nå, da. Aller først har jeg bare to forbehold for denne praten her. Det ene at jeg kommer rett fra pappapermisjon, typ i går. Så hodet mitt ikke 100% skrudd på dette her, etter ammetåke eller flasketåke om du vil, og trilleturer og kaffelatte i Oslobukta. Andre at denne presentasjonen faktisk ikke laget med noen AI-tjenester, så får vi håpe at den fortsatt holder mål. Så for å starte litt om hvordan vi gjør det i Ruter, da. Jeg kan si sånn at vi har vært gjennom en reise vi også. Det begynte nok mer som en sånn, altså NKT står da for nye kundetjenester. Det var nok der vi var, det var på en måte der vi begynte å etablere disse moderne produktprinsippene, egentlig lenge før jeg kom inn i Ruter. Og i starten så var det da som ganske naturlig, og som sikkert i de fleste selskaper, da var det på en måte stort sett innenfor de rammene. Og det man også så ganske tydelig var at for resten av Ruter så var dette noe litt sånn ukjent, litt sånn, hva det man egentlig gjør, hvorfor jobber de på den måten, kjenner kanskje ikke helt til metodikken. Og så har vi da jobbet mye med hvordan vi kan både få dette ut i Ruter, men også skape mer forståelse for det å jobbe med produktfaget på etter moderne prinsipper. Og så det jo selvfølgelig en lang vei å gå videre, men jeg vil si at der vi nå så har vi fått produktutvikling som et område til å bli en mye større del av organisasjonen. Vi jobber veldig åpent og har fokus på at vi deler mye både internt og eksternt, men at vi også involverer mye andre avdelinger eller andre faggrupper som ikke nødvendigvis hører til i det man gjerne ser på som digital produktutvikling. Vi jobber veldig tett og involverer ofte alt fra tradisjonell analyseavdeling til markedskommunikasjon, PR, kundesentre, de som jobber med operasjon og kontrakter for kjøretøyene våre, så vi prøver på en måte hele tiden å involvere og jobbe sammen med andre, selv om ikke de spesifikt sitter i det digitale kundegrensnittet til vanlig. Og så ser vi også at vi
vi er på vei inn i en reise hvor vi prøver å jobbe mer helhetlig nå, på tvers av ruter, med både organisering av produktteam og hvordan vi på en måte forholder oss til produktmetodikk i en større del av ruter. Skal det sies at nå er vi ikke heldigvis heller ikke lenger på en måte bare den lille satelliten i ruter som jobber med dette, men nå er vi en mye større del og har et mye større fokus i selskapet. Så litt mer om hvordan vi jobber. Og da, jeg bare går litt, du får si fra så står i veien. Bare greit å presisere, dette her er ikke hvordan hele rute jobber, dette er hvordan vi gjør det i den avdelingen som jeg leder, altså nye kundetjenester. Vi er først og fremst en veldig stor gjeng med utrolig dyktige og engasjerte folk. Noen av de sitter her på tredje rad. Vi er hovedsakelig delt inn i produktteam, som dere kan se, hvor alle produktteamene er tverrfaglige, den form at de har en produktleder. De har designroller, og vi har utviklerroller på alle teamene, litt avhengig av hva man ønsker å løse. I tillegg til det så har vi også hatt fokus på at vi har tydelige både fagstrømmer, som gjør at hvis du jobber som Android-utvikler i ett team, så kan du også spare og utvikle deg, også være oppdatert på hva som skjer på Android-fronten i de andre teamene. Det muliggjør også en mye enklere skalering av for eksempel dersom vi trenger å skalere opp et team eller ned, eller noen ønsker å variere arbeidsoppgavene sine, så er det mye lettere å flytte litt på de ulike menneskene. I tillegg til teamene så har vi også noe vi kaller for Product Operations og fagstøtte, som er da mer helhetlige roller som både ikke jobber spesifikt i et produktteam, men som fungerer mer som støttefunksjoner og som fasiliterer for at alle produktteamene skal kunne gjøre det beste og klare å løse problemene sine på best mulig måte til enhver tid. Innenfor ProDop så har vi typisk roller som produktanalytikere, prisrådgivere, innholdsprodusenter og ulike andre rådgivere, strategiske rådgivere og så videre. Og selv om vi har da spesifikke produktteam som har ansvaret for sine dedikerte områder, for eksempel reiseinfo, som styrer hvordan man søker opp en reise eller hvordan du skal få informasjon om avgangstider, så er alle disse teamene nødt til å jobbe veldig tett sammen på ulike problemer. For å ta et eksempel, for at vi skulle klare å få elsparkesykler og bysykler inn i ruterappen, noe vi faktisk har i dag, du kan finne, åpne opp og betale for elsparkesykler og bysykler direkte i ruterappen, bare sånn dere vet det, så krever det selvfølgelig tett samarbeid med mange team. Her begynner typisk mobilitetsteamet å jobbe ut tidlig research, jobbe ut mot partnere, se på kontrakter, se litt hvordan dette her kan være som en første flyt inn i appen, hvordan kan vi få opp kobling mot API-er og sånne ting. Og så drar vi det litt videre, så må jo elsparkesykler også dukke opp når du gjør et reisesøk for eksempel, eller komme som en del av et forslag. Og da må jo gjerne reiseinfoteamet også koble seg på. Og så er dette noe man skal betale for. Og da er det jo relevant å dra inn det teamet som jobber med priser og produkter, og som sørger for at vi kan betale for de produktene gjennom da billetter eller andre type betalingsprodukter. Så da blir det naturlig et samarbeid med flere team på egentlig de aller fleste store oppgavene som vi prøver å løse for kundene. Så det var veldig kort om hvordan vi jobber. Så skulle jeg egentlig snakke litt om dette. Og jeg skulle ønske at jeg kunne si at dette er kjempelett, at vi har liksom virkelig nailet det, og jeg kunne gi dere tre enkle steg til hvordan dere skal gjøre det samme. Men det kan jeg dessverre ikke, jeg synes det er kjempevanskelig selv. Så det jeg heller kan gjøre er at jeg kan dra dere litt gjennom hvordan vi har jobbet, og hvor vi på en måte er nå, og hva vi har lært av det da. Dette sitatet har gått mange runder internt hos oss i arbeidet med produktstrategi. The main thing is to keep the main thing the main thing. Det som er så fint med dette, det er at det sier så, altså det beskriver så utrolig godt hva som er så fryktelig vanskelig. Å holde fokus. Det å klare å fokusere på det som er det viktigste. Fordi dere har massevis av ting dere har lyst til å gjøre. Og det er kjempevanskelig. Veldig kort, hva er en produktstrategi? Det er først og fremst en plan for å nå de målene som selskapet og organisasjonen har satt seg. Produktet er jo en del av det store selskapet.
Produktstrategien skal forsøke å tydeliggjøre de viktigste områdene som man skal levere på til enhver tid for å bevege oss mot visjonen. Og det beskriver også på en måte, hva som er viktig å fokusere på, ref, the main thing. Og så litt avhengig av selskap. For oss så er den basert på de strategiske løftene i Ruter, som Ruter har på en måte definert organisasjonsmessig. Og i enhver produktorganisasjon, eller i ulike produkter også, så møter du jo 1000 fryktelig gode ideer som man har veldig lyst til å få ut til kundene. Disse krasjer jo da med et roadmap som er fylt med gode intensjoner, og en backlog herfra til evigheten. For ikke snakke om all teknisk gjeld som er skjøvet langt inn under teppet. Så en produktstrategi skal jo da hjelpe alle sammen med å formidle produktets visjon, skjønne hvor man egentlig skal hen. Og da igjen sette det langsiktige fokus, ikke bare for ledelsen, men også alle teamene, hver enkelt person på hvert produkt, til å skjønne hva man egentlig driver med og hvor man skal hen. Det hjelper også å prioritere litt sånn, litt lengre enn akkurat i dag, vite hvor man kanskje trenger å skalere opp eller skalere ned på sikt. Og sikre da selvfølgelig en felles retning for alle teamene. Så, hvor skal vi hen? Ikke vi, men Ruter altså. Ruter skal løfte seg på noen spesifikke områder de neste årene. Vi skal løfte oss på bærekraftig bevegelsesfrihet for alle. Det betyr at vi skal, alle sammen skal fokusere på universell utforming, tilgjengelighet, sørge for at mobilitetstilbudet, altså alle tjenestene til Ruter, at alle mennesker kan bevege seg uavhengig av fysisk eller psykisk funksjonsnedsetting og så videre. Vi skal også fokusere på fremtidens betalingsløsninger. Noen av dere har kanskje allerede hørt om Reis, som er et nytt billettkonsept som kom ut for ikke så veldig lenge siden. Andre typer produkter innenfor betalingsprodukter kunne vært abonnement, det kan være ulike former for, som inkluderer mikromobilitet eller annen mobilitet. Men fremtidens betalingsløsninger handler også vel så mye om hvordan vi tar betalt for tjenestene våre, hvordan vi skal prise tjenestene våre, hva skal dere på en måte oppleve, hvordan skal vi sørge for at dere opplever verdi av de tjenestene som vi tar betalt for. Og så har vi beveget oss ganske raskt de siste årene, som naturlig nok har ført til at mye har blitt gjort med litt sånn raske veivalg og egentlig bare få ting ganske raskt ut. Jeg er sikker på at mange av dere kjenner det godt igjen på. Så vi har også et eget fokus på at nå skal vi gå fra, på noen områder, noen tjenester, så må vi faktisk gå fra strikk og binders til noe som varer. Noe som er skalerbart, og noe som holder. Vi er så heldige at vi har en tjeneste som brukes av utrolig mange mennesker til enhver tid. Og pikene våre er fryktelig høye. Så vi trenger noe som både funker, er robust og ikke minst sikkert. Og så har vi det siste området som Ruter skal løfte seg på som en helhet, og det her er kanskje noe av det mest spennende området, spør du meg. Og det handler om at vi i all tid har bevegd veldig mange mennesker fra en holdeplass til en annen. Og nå skal vi også begynne å se på hvordan vi kan bevege enkeltindivider eller mindre grupper fra der de faktisk er til dit de faktisk skal. Det blir veldig spennende å se hvordan vi klarer å få til dette i fremtiden. Så nå når vi vet hvor vi skal, så er det vel bare å kjøre på? Nei, det var ikke det. Fordi det eksisterte ingen produktstrategi for 2-ish år siden. Så ref, reisen i Ruter også. Vi prøver jo å forbedre måten vi jobber på internt også. Ruter har dog veldig mange andre strategier. Vi har strategi for pris, strategi for distribusjon, strategi for operatører, strategi for hvordan lage en strategi. Så det er mye greier Ruter og masse rammeverk. Så vi tok da utgangspunkt i et velprøvd rammeverk for produktstrategi, for å prøve å lage en hos oss. Og ja, siden dere sikkert kommer til å spørre om det, vi har jo benyttet et rammeverk som er blant annet benyttet av Netflix, utviklet av VP Product, eller tidligere VP Product der, men
Det har ikke så mye å si hva slags rammeverk dere bruker. Altså, det viktigste er at dere finner noe som funker for dere, og som sørger for at alle vet hva dere skal fokusere på, hva som er det viktigste å jobbe på. Ref the main thing. For vår del så har vi jo et målbilde og en strategi på øverste nivå. Og så har vi altså OKR-er, mål og nøkkelresultater, som da treffer disse, og som vi skal levere på. Og det viktige spørsmålet blir da vår strategiske tilnærming til dette. Og det er her produktstrategien kommer inn. Vi har som sagt brukt ett rammeverk. Det finnes veldig mange. Innenfor det så kan man følge en DHM-modell, som står for Delight, Hard to Copy, Monetize, for å prøve å definere hvilke strategier er det som er viktig i en produktstrategi. Det på en måte, den modellen hjelper oss med, er å finne ut av hvilke strategier er det som vil glede kundene våre, og som er vanskelig å kopiere for konkurrenter, og som også vil føre til økte inntekter. Når vi har fått definert disse strategiene, så må vi se på hvordan er det vi egentlig kan, er det mulig å måle om vi gjør noe riktig? Hvordan kan vi måle om vi er på vei mot denne strategien eller ikke? Begynne å definere det som kalles for proxymetrikker. Det handler egentlig om hvordan vi kan måle effekt av strategien. Når vi vet hvordan vi skal måle det, og vi vet hvor vi skal den, da er det på tide å se på de spesifikke tingene vi skal gjøre. Hva er det vi skal gjøre dag ut og dag inn for å levere på disse strategiene? Spesifikke tiltak som skal gi effekt via disse metrikkene som vi kan måle for å levere på strategiene. Dette er selvfølgelig ikke et ukesarbeid. Vi har jobbet med dette i over 2 år i Ruter. Vært gjennom 2 veldig store iterasjoner av produktstrategien. Men der vi har endt opp nå, da. I dag så har vi disse strategiske områdene i produktstrategien. Det er disse områdene vi må levere på, mener vi, for at vi skal klare å levere på målbildet til Ruter. Og disse strategiske områdene her er da våre beste bet, kan du si, for hvordan vi skal klare å glede kunden, skape noe som konkurrentene synes er vanskelig å kopiere, og fører til økt inntekt. Så kan jeg vise litt sånn hvordan vi har dratt det videre, ned på taktikknivå. Denne er jo egentlig stappfull av taktikker. Jeg kan dessverre ikke vise dere alt her, men jeg har dratt frem noen eksempler, sånn at dere skjønner greia. Så for at vi skal klare å levere på fremtidens prisprodukter, så har vi sett på hvordan kan vi skalere opp Reis som et nytt fleksibelt produkt til alle Ruters kunder. Det er noe vi har jobbet med den siste tiden, og som vi fremdeles jobber med. For å levere på individbasert mobilitet, så kan vi se på hvordan er det vi kan tilby selvkjørende transport gjennom våre tjenester. Dette er noe vi for så vidt har begynt å se på nå, men som vi kommer til å jobbe mye med nå i tiden fremover. Ser vi på hvordan vi kan skape den personlige reiseopplevelsen, så kan vi se på hvordan er det vi kan levere relevant og oppdatert reiseinformasjon, når vi vet at kunden er på et spesifikt kjøretøy. Dette er en problemstilling vi antageligvis kommer til å jobbe med litt frem i tid. Det kan endre seg, men det er sånn vi ser det nå. Så, hva er det vi egentlig har lært av denne reisen da? Vi jobber med produktstrategi. Altså jeg tenker at det er viktig å påpeke at alle trenger ikke nødvendigvis å ha en produktstrategi. Men det viktige er at man må sørge for at man finner en måte å ha en tydelig retning på. Og jo større man er, jo viktigere er det å involvere det på tvers av hele organisasjonen. Men at også alle vet på en måte hvor man skal hen. Sånn at alle løper eller går i samme retning.
det å forankre en metodikk eller en strategi eller hva man ender opp med, er kjempevanskelig. Og det krever mye involvering, og det krever gjentagelser, og det krever veldig mye mer av alt enn det man kanskje først tror. Så sørg for å involvere bredt, og involvere alle, og involvere gjerne alle de som vil være viktige bidragsytere inn på sikt. Involver de så tidlig som mulig. Og strategien er jo også et slags produkt. Den blir jo aldri ferdig. Den skal hele tiden utvikles. Vi er ikke fornøyde med vår. Og det eneste jeg vet er at produktstrategien som dere så her nå, den kommer til å se annerledes ut om 6 måneder. Men det er et verktøy for å prøve å skape den forståelsen av hvor vi skal til enhver tid. Om det finnes rene produktorganisasjoner, kanskje. Jeg tenker nei. Man leser jo om alle disse best cases i bøker og hører alltid om gode eksempler. Men når det kommer til stykket, når dere er i deres selskap og skal prøve å se hvordan man kan jobbe med produktutvikling, hvordan man kan organisere riktig og sånne ting, så vil dere alltid komme til den konklusjonen at ja, dette er fint her, men hos oss så driver vi med X. Vi er organisert på denne måten. Vi gjør dette også. Vi jobber ikke med produkter. Alle mulige unnskyldninger, og sånn er det for alle. Og da handler det egentlig bare om at det er viktig å se hva andre gjør. Og det er veldig mange som deler mye, men det går ikke an å bare kopiere det rett over. Dere må se hva som funker hos dere, og involvere alle, sånn at alle er med på hva man egentlig skal få til, og hvordan man skal få til, for det er det aller viktigste. At alle vet hvordan dere skal jobbe for å holde fokus. Det var det. Takk for meg. Tenkte jeg skulle holde meg greit innenfor tiden. Tusen takk, Kristoffer. Kjempegod på tid. Takk. Vi kan ta spørsmål til alle sammen til slutt, tenker jeg. Da er det Ida sin tur. Vær så god. Åja, jeg har ikke sånn presenterview, nei. Ja, ok. Da får vi håpe at jeg skjønner hva som er på neste slide. Nå har jeg glemt det. Ja, så jeg heter Ida. Jeg er jo egentlig UX-designer. Hvis vi går til noen stalker meg på LinkedIn eller noe sånt, så er det egentlig der jeg kommer fra. Og i 2017 så sa jeg ja til en jobb med alt for lang titel, sett i lys at vi var 4 stykker i selskapet, for da tok jeg titelen Chief Product Officer, og her er alle de jeg offiserer over. Jeg gjorde ikke det engang, for det er jo min sjef, for det er CEO-en, og det er jo CTO-en, og Ingvild, som var den første ansatte, hun er jo utvikler, så jeg var jo ikke sjef for noen ting, jeg var kanskje sjef for produktet. Og da, jeg tenkte egentlig at jeg visste hva jeg drev med, for jeg hadde jo lagd masse digitale produkter på en måte i 7 år, og også vært en UX-designer som var veldig glad i å blande meg i alt mulig. Er det ikke egentlig litt det produktet her? Ja, for jeg skal ikke ta hele den historien om, går det an å bytte så jeg kan se neste slide? Jeg må bare drive og gjette hva som er neste. Jeg bare gjør det. Det er det hvis vi sier nå, screen mirroring, use a separate display. Sånn, da slipper jeg å gjette hva som er på neste slide. Sånn. Noen ganger så må man bare kontinuerlig forbedring. Se de 10 små tingene, lavt hengende frukt. Det var en quick fix. Vi gjorde det. Sånn. Men ja, vi laget et produkt for videokonsultasjoner. Det var 5 år. Jeg har ikke egentlig tenkt å ta hele den reisen, men kortversjonen er at først lagde vi noe som ingen ville ha, og så lagde vi noe som alle ville ha på en gang, og så ble jeg utbrent 2 ganger, og så hadde jeg veldig mye etterpåklokskap. Så det er korte versjonen. Og en av de tingene som jeg jo etter hvert skjønte,
Når jeg skjønte at vi måtte gjøre et eller annet med produktet vårt, vi hadde fått en voldsom vekst under pandemien, og så begynte det å gå litt ned når pandemien var på hell, for vi lagde et videokonsultasjonsprodukt. Og jeg tenkte sånn, jeg må skjønne litt mer av disse produktgreiene. Jeg må lære meg litt mer om det. Jeg har hatt denne jobben i 3-4 år, og egentlig bare winga den. Kanskje jeg må liksom gå til fagressursene. Og da begynner man å google litt og spørre sånn, ok, disse produktgreiene, er det noen som har noen tips liksom, til noen bøker? Det mangler jo ikke på tips. Ja, men den her må du lese. Den fra Marty Kagan, den bra. Og Bill Trapp, den bra. Og denne bra. Eller, altså, du burde jo ikke egentlig lese den Marty Kagan-boka, du burde egentlig lese den her først, og så er det jo denne OKR-greiene, men du må liksom sette litt sånn i perspektiv, og så er det jo, ja, den, altså, du kan jo, dette er jo egentlig lean startup, det har de holdt på med lenge, og jeg kunne egentlig fortsette lagd, vi kunne egentlig stått der i, jeg kunne resten av foredraget da, kunne egentlig bare vært at jeg fortsatte å trykke på knappen, og så fortsatte å komme opp flere bøker dere burde ha lest, hvis dere skal sette dere inn i produktgreiene. Og så kanskje jeg hadde ikke tid, eller jeg følte i hvert fall ikke at jeg hadde tid til å lese masse bøker når jeg var helt ny i den jobben, i den startupen. Jeg hadde nok med å finne ut av hva jeg skulle gjøre i dag. Jeg tror ganske mange som er en slags produktlederrolle, ikke tenker at de har sånn masse sånn ledig hull i kalenderen, hvor de skal sette seg ned og virkelig tenke dypt over hva som står i en bok. Og da er jo alternativet at vi begynner å forvente at i stedet for å legge barna dine eller på en måte løpe deg en tur, så skal du sitte og lese fagbøker på fritida di. Da. Det kan jo være et alternativ. Men jeg tenker kanskje ikke alle trenger å være så ambisiøse, jeg. Men det sier jeg sikkert fordi jeg har vært utbrent i 2 runder. Ellers så kan man si sånn, ja, men du må jo ikke lese en bok, kanskje du bare skal begynne å høre på en podcast eller lese nyhetsbrev, og så signe opp på Lenne sitt nyhetsbrev, og da ser inboxen din sånn ut. Det er veldig ofte veldig bra ting inni her, altså, men det er veldig mange e-poster også. Jeg har laget et sånt, her har jeg til og med laget et filter hvor jeg autosletter de som har subject wisdom from the community, og da ser fortsatt inboxen min sånn ut. Ja, og så var det den andre tingen som var med disse bøkene, selv om jeg har lært, jeg har ikke engang lest alle de bøkene på forhåndssliden. Jeg har lest kanskje 70% av dem. Men her står det jo nevnt for eksempel at vi kan lære noen ting fra Figma, for eksempel. Da. De har jo mange, eller 1000, Spotify kan vi lære litt av. Men min arbeidshverdag som liksom denne produktdirektøren, den så jo sånn her ut. Da har jeg tatt T-banen til Bøler for å besøke et fastlegekontor og blåse støv ut av USB-porten til hun dama her og hilse på dette skjelettet. Det var liksom ikke helt... Jeg hadde liksom... Det var masse kloke ting der, men det føltes ikke helt relevant til min hverdag. Mange av de suksesscasene for eksempel, da, de konkrete tingene. Og så har jeg, er det også slik at jeg har jo skjønt etter hvert, ene ting er jo at dette arrangementet ble jo fulltegnet i løpet av altså et døgn, og det er venteliste som er like lang som rommet er fullt. Men det er jo fordi det er ganske mange av oss som er nye i dette feltet. Her kommer pluggen for arrangementet ditt. Hvor mange års erfaring har du med produktledelse? Marius Røstad, som sitter sånn flinkis på første rad, har tok initiativ til denne spørreundersøkelsen. Det er veldig bra. Det kommer... Det er arrangementet, ja, jeg tar det etterpå. Men over 10% av de som svarte på den undersøkelsen sa at de hadde under et år med erfaring. Så begynner det å nærme seg 20% som de hadde 1-2 års erfaring. Det piker er på 3-5, og så går det liksom nedover igjen hvis du har mer enn 5 års erfaring. Så da er vi jo liksom der at okay, det er en tredjedel som sier at de har mer enn 5 års erfaring, og så er det en tredjedel omtrent som sier at det er under 2 års erfaring. Det er jo et utrolig ferskt fagfelt. Det er veldig mange. Hvis du sitter i rommet og tenker sånn, jeg vet ikke helt hva jeg driver med, jeg bare prøver å finne ut hva jeg driver med, så er du utrolig godt selskap. Det er veldig mange av oss, og jeg kan vel, det er liksom så vidt jeg kan plassere meg selv inne i den her, jeg kan vel strengt å plassere meg inne i den, men jeg er liksom et sted her selv, til og med. Så hvis du lurer på mer om disse tallene, hvordan det står til, så er det da et arrangement 20. september. Om tallene fra den spørreundersøkelsen, som jeg, som Marius på første rad, har tatt initiativ til, og de har crunchet tallene. Så den vil jeg anbefale å gå på hvis man vil lære mer om dette. Ja. Men, jeg hadde da blitt
ganske utbrent. Vi hadde solgt selskapet vårt. Og jeg tenkte trengte litt lavere puls, og så hadde jeg også veldig mye etterpå klokskap. Så da fant jeg ut at jeg ville skrive en norsk bok om produktledelse. Hvis det noen som synes at det føles litt rart ut å prøve å skrive bok, hvis man utbrent, at det høres som en dårlig strategi, så er det liksom det som stressende for meg. Jeg ikke sikker at det som stressende for deg og omvendt. Jeg tenkte det som veldig fint med å skrive en bok at du kan ombestemme deg når du vil, og så har det ingen konsekvenser. Du får ikke noe forskudd fra forlaget. Du har ikke egentlig brukt noen særlige ressurser. Det eneste du har gjort hvis du ombestemmer deg underveis, hvis du, er jo at du har lest masse ting. Og det er jo ikke så farlig. Kanskje skrevet noe og tenkt litt. Så jeg tenkte, ok, det skal jeg gjøre. Ja. Og det som var, da hadde jeg en ambisjon her. Dere klarer ikke å lese dette her, men i hvert fall så hadde jeg en idé om at jeg skulle ha norske eksempler. Skrive det i en norsk kontekst, parentes, lovgivning, størrelse på selskaper, arbeidskultur. Konkret på hva du kan gjøre i morgen. Heller enn beskrive store modeller som krever store omveltninger. Samtidig hvis jeg skulle skrive en norsk bok, så ville det ikke gitt så veldig mye mening å bare ta utgangspunkt i mine egne erfaringer. Min egen erfaring er jo veldig sær. Jobbe i en startup som plutselig hadde 100 ganger vekst på 2 uker, og så ble jeg utbrent. Det er ikke egentlig så relevant kanskje for mange av dere. Så jeg skjønte at hvis jeg skulle faktisk gjøre noe som ga mening for forhåpentligvis sånn som dere, så måtte jeg snakke med folk. Så jeg begynte å gjøre en slags sånn service. Her er en slags, dette er et Miro-board, hvor jeg spurte folk egentlig hva de håpet å høre om ulike temaer, og hva de ønsket at de kunne få slippe å høre om, det har jeg også spurt om. Vær så snill, jeg orker ikke mer av. Det er veldig morsomt med det også, at du får de samme lappene både om hva folk vil ha og hva de vil slippe å høre om. Men det er jo litt sånn som det er å være, tenker jeg, eller sånn produktleder. Så det er liksom basert på alle disse her lappene. Det prøvde å lage en slags idé om, ok, men hva skal en norsk bok om produktledelse, en norsk innføringsbok om produktledelse egentlig være? Og hvis jeg skulle ha norske caser, da måtte jeg snakke med folk, så har jeg gjort ca. 40 dybdeintervjuer med folk som jobber med produkt på en eller annen måte. Ikke nødvendigvis produktledere, men folk som jobber tverrfaglig med produkt. Jeg har blant annet intervjuet Kristoffer, som nettopp stod på scenen. Og egentlig prøvd å bare sette meg sånn, kan du fortelle meg hvordan dere jobber? Bare fortell meg det som er mest du synes er viktigst med hvordan dere jobber, eller det du er mest opptatt av, og prøv å bare høre på folk prate. Så heldigvis, som er gøy, og jeg tror ikke dette er liksom, nå kommer sånn logo-salat-slide. Men det har gjort at jeg har klart å få konkrete eksempler på hvordan ulike folk har løst det, både liksom offentlige og privat, små og store, som forteller sånn, ja, sånn gjør vi det. Og litt av poenget med det er jo ikke egentlig å si sånn, dette er de beste på produkt i Norge. Vi er alle sammen, vet ikke helt hva vi driver med, som Kristoffer sa, men det er så utrolig mye lettere å få ideer til hvordan kan vi gjøre det når man ser hvordan andre har løst noen ting. Det gikk egentlig igjen og igjen ofte i mange av intervjuene, var det sånn, ja, vi leste en bloggpost fra de der, og så tenkte vi, ja, det kan vi også prøve. Altså, vi gjør egentlig ikke det de gjorde, men det satte i gang en prosess i oss, hvor vi begynte å tilpasse tingene da. Det blir utrolig mye lettere å diskutere ting når vi har et konkret eksempel å ta utgangspunkt i. Og det er jo det som egentlig også har gjort at jeg synes det er vanskelig å snakke om denne boka, er at I dette formatet, fordi i boka så kan jeg på en måte gi mikrofon til noen andre. Jeg har intervjuet folk, hvor folk kan si, vi gjør sånn og sånn, så gjorde vi slik og slik, og så erfart vi det og det. Men det er veldig mye, hvis jeg kan stå her, så kan det bli veldig rart hvis jeg sier sånn, ja, det var noen i fiken som sa sånn, og så var det noen i folk som sa sånn. Det er veldig sånn, ja, men hvorfor står du her da? Kan ikke de bare fortelle det selv? Det er mye lettere å få til i en bok da, så da blir det litt abstrakt det jeg liksom kan ha med her. Okay, så den er sendt i trykken, men den ligger i, tror jeg, noen pappesker i Polen eller noe.
Men det går an å bestille den. Den kommer om noen uker, tror jeg, til Norge. Har jeg et lite vannglass her? Jeg tror det er mitt, Kristoffer. Tusen takk. Det er ikke så mye enn meg. Ikke snuble. Ja. Så prøve å si, ok, hva er produktledelse på norsk? En sånn slide som dukker opp i når folk holder foredrag om produkt, det er noen sånne overlappende ringer, hvor det står mange ord som slutter på illity. Det er ganske ofte at folk finner ut at de må ha sånn spørsmål hvor de forklarer hva hver av dem er, så da tenker jeg sånn, hvis du trenger spørsmålet for å forklare hva det er, kanskje vi ikke skal bruke de ordene uansett. Så jeg er vel litt opptatt av at vi må klare å finne måter å snakke om produkt på, hvor det ikke blir litt som en sånn hemmelig klubb, hvor du må kunne de riktige engelske liksom, jargongene eller fagbegrepene for å være med i diskusjonen. Og jeg tror det er mer viktig i den norske konteksten, kanskje på grunn av det Kristoffer nevnte, fordi veldig mange av oss jobber med digitale produkter og tjenester i en kontekst hvor det er masse andre avdelinger og masse andre fagfelt også. Så det er jo ingen i liksom, ingen av juristene som er interessert til å høre om at vi har gjort discovery. Det var sånn, hva er det dere har gjort for noe på en måte? Ja, men det er ikke, ikke sant? Vi må klare å snakke. Så, gjennomførbarhet, det er eksempel på type antagelse som jeg tror de fleste produktteam er ganske flinke til å snakke om. Og det tror jeg er fordi at vi merker så godt hvis vi går på jobben og så prøver å bygge ting, og så klarer vi ikke å lage tingen. Da blir det veldig merkbart. Kanskje heldigvis er vi ganske flinke til å snakke om brukbarhet. I det så legger jeg både universell utforming og, tusen takk, og brukervennlighet. Forhåpentligvis så har vi jo blitt litt, der tror jeg ikke vi er noe så flinke til å snakke om forretningsverdi. Vi blir kanskje mest flinke på å klare å lage den, og det ble veldig brukervennlighet. Etter hvert så kommer forretningsverdien. Men i den forretningsverdien så er det jo ofte en del ønsketenkning i den forventningsverdien, fordi som regel når du lager digitale produkter så er det en forutsetning at det gir en eller annen verdi for brukeren, for at det skal gi noe forretningsverdi. Men vi har en tendens til å forveksle brukervennlighet og brukbarhet med brukerverdi. Et bra, ikke sant? Det er lett å bruke, det er lett å gjøre det jeg skulle. Det er ikke det samme som at noen bryr seg, og dette er en dyrekjøpt erfaring, for jeg lagde verdens beste videokonsultasjonsverktøy, det mener jeg fortsatt. Veldig bra løsning på et ikke veldig viktig problem. Og der er det mange av oss som er. Så har vi kanskje en ting som, ja, levedyktighet er det, men det er liksom noen ting om ting funker i praksis. Men særlig når vi jobber med å lage disse digitale produktene og tjenestene i en litt sånn større kontekst, hvor vi ikke er et produkt som bare er en teknologi-startup. Ok, men funker dette for de på kundeservice? Funker dette for den lovavdelingen? Hvordan påvirker det de folka som jobber på gulvet på en eller annen måte? Har vi tenkt over det også når vi tenkte på gjennomførbarheten, eller har vi bare vært opptatt av den på en måte mer sånn tekniske, klarer vi å bygge det gjennomførbarheten? Hva har det å si for organisasjonen? I det så kommer det fort også mye juss. Vi har mye mer juss vi enn det amerikanerne har. Vi har mye forskrifter, og det mener jeg er veldig bra for øvrig, for det gjør at vi behandler folk på en bedre måte. Og i den sammenheng også etikk og bærekraft. Så når jeg skulle da lage den sliden hvor jeg først har ledd av de der overlappende sirklene, så har jeg bare laget masse sånne pinner som ligger hulter til bulter, så jeg vet ikke om det er så veldig mye bedre da. Så det er jo problemet med modeller da, det blir bare rør uansett. Så jeg har laget enda en modell. Jeg lover at denne modellen den er faktisk laget for anledningen og ikke med i boka, fordi jeg prøvde og tenkte sånn, jeg kan ikke lage enda en modell, folk har nok modeller, men så ble det en ekstra modell nå i dag i stedet. Og det var fordi jeg må prøve å si noe litt mer sånn generelt om dette med produkt. Fordi jeg er veldig enig i det Kristoffer sier om at man må tilpasse situasjonen man er i. Det er ikke alt som fungerer for alle. Men samtidig så vil jo folk gjerne sånn, ja, men kan du ikke si noe som alle burde gjøre da? I stedet for at det bare blir sånn, dere må bare se, dere må gjøre lure ting og ikke dumme ting.
Jeg må bare tenkte litt om. Det. Så den ene tingen som jeg tror ligger i det produkttankesettet at det litt mer, det kontinuerlig forbedring. Det ikke den store prosjektet. Det kjenner dere sikkert igjen. Siden dere har signet på dette frokostseminaret, så trenger jeg ikke forklare det. Vi må vite hva vi skal oppnå, hva det egentlig vi prøver å få til, ikke hva vi bare hva vi skal lage. For å få til det, så må vi jobbe sammen. Til dere som står bakerst der, så det da en flekk her, hvor det står læring og refleksjon her nede. Jeg trodde jeg hadde vært flink til å løfte ting opp på sliden, men det har jeg ikke vært. Og så det dette med at hvis du ikke får til brukverdien, så klarer du ikke å lage noen forretningsverdi. Så da det blitt en stjerne. Som blir til et edderkoppnett. Jeg skal se med denne modellen altså. Dere skal få lov til å glemme den med en gang dere har gått her, men det var den beste måten jeg kunne klare å forklare det på. Ja. Og grunnen til at jeg har dette med at jeg tror dette noen grunnleggende ting som vi alltid må strekke oss etter for å få til å jobbe bedre med digitale produkter. Men greia at de er så avhengige av hverandre. For at du skal få det til. Det veldig vanskelig å være dritgod på kontinuerlig forbedring, hvis ikke dere jobber sammen, for eksempel. Så la oss si, nå blir noen sikkert sur for det bare så smidig på den lappen, for det mye mer enn det, men det var fordi kontinuerlige leveranser ville blitt en veldig lang lapp, så nå står det bare smidig der. Så det liksom grunnleggende kanskje, ok, vi har litt mer sånn løpende leveranser i en teknisk av produktet, ja, vi jobber i tverrfaglighet, det ikke liksom på en måte siloer. Vi begynner kanskje der, brukertesting vi opptatt av, vi gjør retroer, og vi har OKRs. Da det fortsatt ting som vi kan burde løfte oss på. Ok, en ting at vi jobber, at flere fag har vært involvert, men har vi klart å lage faktisk tverrfaglige produktteam som jobber ting, har en viss selvstendighet i hvordan de jobber med arbeidet? Har vi gått fra å finne måter hvor vi undersøker om vi faktisk klarer å lage noe verdi for brukerne, og ikke bare at ting brukervennlig? Har vi, i stedet for å bare snakke om hva som gikk galt, har vi vært gode til å finne teknikker, sånn som for eksempel pre-mortem, hvor vi snakker om hva som kan gå galt, og adresserer de tingene på forhånd? Ja, vi har noen mål, men aner vi hvorfor vi har de målene? Vi trenger jo typisk å ha en eller annen produktstrategi, og så det noen ting med den kontinuerlige forbedringen. Det handler ikke bare om hva vi leverer ut i produktet, men også at vi på en måte kontinuerlig, eller løpende, da, som heter på godt norsk, prøver å bruke de liksom bedre gode norske ordene, driver med løpende utforsking også. Og kanskje ganske mange steder, så vi har disse tverrfaglige teamene, for eksempel, og det veldig lett å få ting ut i produksjon. Men det ikke egentlig noen som vet hva det vi prøver å få til. Vi har bare sagt at vi skal levere masse greier, for eksempel. Og samtidig så tror jeg at hvis man ser at man har en veldig lang, det er mange områder man må strekke seg på, så må du på en måte, du må dytte hver bit litt opp. Det veldig vanskelig å lage en veldig god produktstrategi og få den ut i verden hvis vi for eksempel ikke tar beslutninger på en god måte og reflekterer rundt det. Eller liksom de som skal implementere dem sitter i hver sin avdeling. Det jo derfor dette her så vanskelig, fordi du må gjøre 1000 ting på en gang. Enda enklere modell. Nå jeg sikkert, kanskje jeg ferdig på tiden da. Det 5 minutter til? Ja, oi, oi, da snakker jeg for fort. Dette den enkleste modellen jeg har. Men jeg tror da, egentlig, hvis du skal koke det helt ned, det som vanskelig som vi prøver å gjøre, to ytterpunkter som må inngå. Ikke havne i analysefella, ikke handle i byggefella. Og det liksom hele tiden egentlig, stort sett, det vi gjør. Og akkurat hva som det riktige punktet, det henger sammen med hvor du jobber. Fordi jo større risikoen eller konsekvensene hvis du bommer, jo mer må du kanskje tenke deg om før du gjør noe. Noen ganger, et sånt ting som kan dukke opp i amerikanske bøker, konseptet om enveisdører og toveisdører, som jeg synes et veldig merkelig konsept, fordi jeg vet ikke om så mange enveisdører. Det kanskje på flyplassen. Men for å ta et annet bilde, så det sånn,
hvis du skal hoppe ut for et stup da, kanskje du skal tenke deg, eller lurt å tenke seg om før man gjør det. Hva er planen din for å komme deg ned? Har du fallskjerm? Har du gjort det før? Funker den? Skal du rappellere ned? Hva er planen din hvis du skal ut for et stup? Men ganske mye av det vi gjør med produkten kan heller sammenligne med fjelltur. Bruke norsk fjellvett. Det er ingen skam å snu. Det er ikke vanskelig å sette seg som plan når du skal nå den fjelltoppen, så lenge du er innstillt på å snu når du plutselig ser at du har pakket for lite mat, eller det begynner å skye til, eller det ble grått til. Og alt for mange ting ender vi opp med å behandle som om det vi har bestemt oss for å gjøre er å hoppe oss utfor et stup når vi har sagt at vi nå den fjelltoppen. Det er helt greit å sette seg håret det store mål. Det er bare helt idiotisk å bare kjøre på og gjøre det bare fordi du har sagt at du skal gjøre det. Det er da det blir dumt. Og så er det veldig dumt å hoppe ut for en stup utenfor å vite hva man gjør. Det er det også egentlig mye av det vi gjør. Så, ja. I den boka så finnes det da ikke egentlig noen oppskrift, slik gjør det det. Men det finnes ganske mange eksempler på slik har noen andre gjort det. Forsøksvis fra offentlig privat, små og store, prøve å ha flere eksempler på det samme, som ofte kanskje er litt sånn selvmotsigende. Jeg har nesten prøvd å lete litt etter moteksemplene også, så for eksempel i eksempel om i kapitlet om produktorganisering og produktteam, så har jeg et eksempel fra noen som har sagt, nei, vi har ikke produktteam. Vi gjør det på en helt annen måte. Det funker for oss. Jeg tror det blir veldig farlig hvis man henger seg opp i den fasiten. Så har jeg noen slider her som jeg ikke føler at er riktig lenger, så da bare gjør jeg sånn. Ja, takk. Tusen takk til Ida, og takk til Kristoffer. Da har vi faktisk to stykker som har vært superflinke med tida, begge to. Så da har vi masse tid til spørsmål. Fyr løs, henger inn i været, så bare jeg gjenta sånn at vi får det med på video. Kom litt fram da, Kristoffer. Ja. Ida, kan jeg ha to spørsmål? Ja. Supert. Ja. Har du et godt norsk ord for accountability? Wow. Det er spørsmålet. Kan du bruke accountability i en setning, så jeg har konteksten? Hvilken kontekst er det? Responsibility and accountability should go hand in hand. Ja, det som er greia med, som jeg har tenkt mye på når jeg oversetter, er at på engelsk er man veldig glad i å lage substantiv av ting. Og veldig ofte så er de beste oversettelsene på norsk, er at hvis vi bare driter i å prøve å finne ett substantiv for det, så blir det ofte enklere. Så da vil jeg si sånn, ja, noen må ha ansvar for ting, og noen må svare for resultatene, for eksempel. Så blir, som regel er det et triks å finne et verb i stedet for et substantiv. Men det var kanskje ikke, men jeg har ikke, ja. Det er greit, takk til. Jeg har lurt på det lenge. Spørsmål nummer to, som er kanskje litt mer, litt større. Innledningen i motivasjon til å skrive boken, så sa du at du hadde to mål eller premisser, og det nederste var at det skulle ikke være mange store modeller, og ikke kreve store omveltninger. Ja. Er det fordi du, det siste spesielt, er det det med at det ikke skal kreve store omveltninger, er fordi du tror det ikke er nødvendig? Mm. Det er et kjempegodt spørsmål. Boka heter Bedre produkter, i stedet for dritbra produkter. Og det er litt i sånn, eller perfekte produkter, og det er jo litt i den der kontinuerlig forbedring-tankegangen, at jeg tror det kan være, av og til folk kan bli litt lammet av at fordi vi ikke er perfekt rigget, fordi vi ikke gjør det helt riktig, så kan vi aldri få til noen ting her. Da er det ikke liksom noe vits, men at ofte er det enklere å få til ting hvis man har gjør noen små ting som blir bedre, så gir det ofte et bedre utgangspunkt for de store omveltningene. Så av og til så er det helt riktig å gjøre en stor omveltning, men da må du jo typisk sitte i en ledergruppe og være en sjef liksom, for å ha mandatet til det. Men hvis man, jeg tenkte at hvis jeg ville lage en nyttig bok, så bør den også være noe der for en som er en tech lead, for eksempel på et produktteam, eller en produktleder på et team som de kan gjøre, i stedet for det er bare sånn, du jobber på et sted hvor alt suger. Beklager, det var veldig trist for deg. Så tenker jeg sånn, nei, den boka gidder jeg ikke. Jeg gidder ikke skrive den boka, da.
Jeg hadde en ting til jeg tenkte på det, men jeg kommer sikkert på det. Men ja, noen ganger trenger man omveltninger, men det ikke alle. Jo, ja, det også litt sånn produkttankegang. Jeg vet, dere vet sånn, et prioriteringsrammeverk heter for eksempel RISE, REACH, IMPACT og så videre. Hvis jeg bare skulle skrevet en bok for produktdirektører i Norge, hvor mange bøker tror du hadde solgt da? Hvis det bare var de som kunne lese den. Det helt dust sånn markedsmessig også, å skrive en bok bare for folk som har mandat til å bestemme. Så jeg har veldig skrevet en bok som mange kan lese. Det da det gir mening med bok da, sånn. Det kan jeg si her i denne settingen, ja. Ja. Bra. Da har vi et spørsmål der bak. Kristoffer? Ja. Dere har jo et produkt, altså strategien dere skal nå flere, på mange måter flere, med flere ting, dere utvider på en måte, og det jeg lurte på var, på et tidspunkt så gikk jo dere fra to veldig enkle apper til noe mer komplekst. Hvordan tenker dere rundt det å eventuelt fjerne og beholde enkelhet i det dere leverer? Fordi strategier er jo ofte å legge til, men hvordan tenker dere rundt på som du sier, keep the main thing. Mm. Ja. Det også et veldig godt spørsmål. Jeg tror, altså det var liksom todelt. Det ene steget, det første du nevnte, var jo å gå ikke sant, fra to til en. Det er veldig mange grunner til det, men kanskje den viktigste grunnen er nettopp det å lage egentlig en ny plattform, et utgangspunkt for å kunne gjøre de tingene vi vil gjøre i fremtiden, som ikke de gamle produktene våre lot oss gjøre. Og så er det jo, det du er inne på nå er litt sånn, ok, nå har vi på en måte, appen er jo en veldig stor kanal, vi har jo mange andre kanaler ute, men appen er en veldig stor kanal som treffer veldig mange og brukes av veldig mange. Og den er jo på en måte begrenset innenfor en mobilskjerm og det du kan gjøre der. Og så handler det jo om å holde den, ikke sant, så enkel som mulig, samtidig som at vi ønsker å gjøre fryktelig mye ruter, gjør allerede veldig mye, og vi, sånn som den siste, det siste området som jeg snakket om, at vi skal ut og bevege oss mot og flytte enkeltmennesker også, som er noe helt annet, det er jo nettopp det som ligger i på en måte, det våre team jobber med akkurat nå. Hvordan er det vi skal sørge for å ikke bare fyre opp en type Uber i ruterappen, og så bare sette en Uber-knapp, og så kan du trykke på den, og så kommer det til noe nytt nå. Ikke sant? Altså, her er det igjen det med at alle disse produktteamene, ikke bare i vår avdeling, men også generelt, altså, i hele ruter, må jobbe sammen for å se hvordan er det tjenestene våre fungerer i dag. Hva er det vi, ok, vi skal hit, hvor vi sannsynlig skal gjøre andre type ting enn det tjenestene våre gjør akkurat nå. Hvordan kan vi sørge for å introdusere disse nye verdiene til kunden på en måte at det føles naturlig for kunden å bruke tjenestene våre på samme måte, om det enten dukker opp da gjennom en god måte i reisesøket, eller om vi bruker kartet på en annen måte. Ikke sant? Det er de tingene som vi må finne ut av. Og jeg vet ikke hvordan vi skal klare å få det så enkelt som vi gjerne skulle fått det, men det er det jeg håper at vi klarer å levere på da, over tid. Der og der. Ja, Kristoffer, jeg så på, hvis jeg oppfattet det riktig, så jeg på en av slidene dine at du hadde OKR over strategibiten, og det, vi har vel prøvd det litt annerledes egentlig, at strategien har blitt øverst, og så har vi prøvd å lage OKR under, og er det noe, ja, jeg er litt ny i det, så jeg prøver egentlig å forstå hvordan vi gjør det best. Er OKR langt oppe, og så strategi under der igjen? Det, jeg er veldig glad for at du stiller et spørsmål. Og vi er like nye det vi har. OKR er for så vidt et rammeverk, eller en målstyringsverktøy ruter, som er ganske ferskt, og det er litt sånn som alle andre selskaper. Det er kjempevanskelig å implementere i seg selv. Grunnen til at vi har gjort det på denne måten her, er fordi at ruter introduserte, altså har nå etablert OKR som et rammeverk for hele organisasjonen. Ikke sant? For å svare opp mot altså det å klare å holde altså jobbe med målstyring opp mot ruters strategiske visjon. Og så ser jo vi nå at vi som jobber da i det vi kaller for produktorganisasjon, alle vi som jobber med digital produktutvikling, vi trenger på en måte også en felles målstyring, en felles metode å jobbe på med digital produktutvikling. Men det er viktig at vi, alt vi gjør, skal jo levere på det hele ruter skal oppnå.
Så derfor ble det sånn nå, og akkurat det du spør om, det har vi diskutert masse i arbeidet med produktstrategien, hvordan dette skal henge sammen med OKR-er. Ok, nå har vi målstyring her, vi forvirrer folk hvis vi skal komme med en produktstrategi her, hva skal man følge? Så er det veldig viktig for oss å finne en måte hvor de er, på en måte, ikke bare litt overlappende, men at de svarer på en måte, perfekt opp mot hverandre. Da. At alt det vi fokuserer på i produktstrategien, akkurat nå, det skal svare direkte på OKR-ene som er gjeldende nå. Og så er det jo sånn, det du er inne på, som jeg tror kanskje på sikt, og det er litt sånn hva vi kanskje ser vi har lyst til å få til da, på sikt. Det er jo at når vi nå har fått etablert en produktstrategi, og den begynner å bli mer utbredt, den begynner å bli mer akseptert, og vi har fått måtte jobbet den ut noen runder, så kan jo produktstrategien være i hvert fall noe førende for hva OKR-ene til Ruter, innenfor for eksempel hvor vi skal bevege oss digitalt, kan jo være førende for hva de skal være om noen år. Men sånn som det er akkurat nå, så har jo OKR-ene blitt etablert på selskapsnivå, og da er på en måte produktstrategien vår, sånn som vi ser det, da er det veldig viktig at vi leverer opp mot de, at ikke vi lager noe annet, eller at vi begynner å gå over den igjen. Jeg så spørsmålet der, ja. Hei, Kristoffer. Hei. Du hadde en sånn slide med organisasjonsoversikt, og da var det oppe tech lead og design lead og noe innholds... og så nede var det liksom teamene. Og da lurer jeg på samarbeidet mellom på en måte det som er over og det som er produktteam. Ja. Litt på tvers. Hvordan fungerer det? Ja. Veldig bra. Jeg var litt inne på det i sted, og så er det viktig for å si at dette her er avdelingen nye kundetjenester, så dette er ikke hele Ruter, ikke sant? Og så er det... Samarbeid på tvers mellom teamene ble jo eksemplifisert med for eksempel når vi skal levere elsparkesykler ut i appen. Alle teamene jobber til enhver tid ganske tett med, for det er disse over du mener, ikke sant? Så ta et eksempel da. Produktanalytikeren vår, så sitter og jobber med både hvordan vi jobber med produktanalyse, sitter og graver, analyserer tallene fra type, altså live data fra appen, fra de ulike kanalene våre, hvordan bruken er. Hva sa du? Forhåpentligvis blir vi et team. Per nå så har vi en person. Og så er det er på en måte fagperson, så den personen eier på en måte det verktøyet vi benytter for å bruke produktanalyse, men det vi jobber med, og det vi, altså hele meningen med å jobbe med produktanalyse, er jo ikke at den personen skal gjøre analysearbeidet. Det skal jo alle disse teamene, ikke sant, sammen. Og da blir det jo til at den personen som sitter der oppe, den jobber jo da med alle teamene, og ikke bare med produktlederne, men med designerne, med utviklerne, alt fra, ok, nå skal vi si for eksempel nå de neste ukene, så ruller vi ut bysykkel tilgjengelig i Ruter-appen for alle sammen. Og for å komme dit, så har det jo blitt gjort veldig mye utvikling, implementering, brukertesting og sånne ting, men når vi da skal få dette her ut i appen, så må vi ganske tidlig begynne å tenke på hvordan er det vi ønsker å måle dette her? Hvordan er det vi liksom, hva er det vi kan måle dette for å se om dette fungerer eller ikke? Ikke sant? Og da jobber man med hvordan vi planlegger produktanalyse, helt ned på utviklingen fra backend til frontend og mobilutvikler, til hvordan det skal designes og hva vi egentlig skal måle. Og så sette tydelige mål, og så blir på en måte disse her mer sparringspartnere i sine felt. Da. På samme måte som når man jobber ut et nytt produkt som vi skal ta betalt for, så vil jo de som jobber innenfor prising, for eksempel, i Ruter generelt, men også hos oss, være veldig viktig med tanke på hvordan skal vi prise dette, hva blir effekten av dette? Hvordan vil dette her flytte, for eksempel, mennesker over fra andre typer billetter eller andre produkter? Da? Jeg vet ikke om det ga noe svar, eller om det ble noe klokt. Ja. Mm. Mm. Ja, og det er helt riktig å si, altså det er jo ikke enkelt. Og det er ikke sånn, altså selv om jeg sier at dette er sånn vi gjør det, altså det er jo ikke, det funker ikke perfekt hele tiden, men det er sånn her vi måtte har rigget oss for å prøve å få det til best mulig. Og så er det viktig å presisere at vi jobber jo veldig mye utover i Ruter også, ikke sant? Dette her er bare en avdeling, og så jobber vi med veldig mange andre fagområder og andre deler av Ruter, og så har vi produktteam utover de som er i denne avdelingen også. Det er et spørsmål her.
Ja, til Kristoffer. Jeg har et spørsmål angående organisering på de produktteamene deres. Hvordan har dere valgt hvilke produktteam dere deler inn i? Det letteste er bare å skrive noe navn på noe kort og kaste det på gulvet og plukke det opp, er det ikke det? Det er jo, ikke sant? Jeg sa jo innledningsvis at vi har vært gjennom en reise, ikke sant? Dette her i Ruter også. Så mye av det dere ser nå er et resultat av hvordan det kanskje startet, hvordan vi har utviklet oss. Plutselig har vi sett et behov innenfor et område. Her trenger vi et dedikert produkt, men vi kan ikke lenger gjøre dette på siden. Ikke sant? Så er det noen som er kanskje veldig sånn, hvis du ser på Ruter-appen som du kjenner godt til, så har du noen veldig tydelige områder akkurat nå, eller de kan være tydelige. For eksempel, en viktig del av kundeopplevelsen er jo hvordan du søker etter reiser, hvordan du får reiseinformasjon, avgangsinfo og sånne ting. En annen veldig viktig del er jo hvordan du får kjøpt disse produktene, altså billettene, de tradisjonelle billettene, nye prisprodukter og så videre. Og så har vi, det som er viktig er jo å se på hvor er det vi trenger å levere, altså hva slags type områder er det vi ønsker å levere verdi for kundene våre, og er det noe som noen produktteam kan levere på sammen, eller er det noe vi trenger å, eller bør sette opp et eget dedikert team, sånn at vi kan få fullt fokus på det, og eventuelt hvordan skal det skaleres opp. Eksempelvis så ser du jo bestillingstransportteamet, som bare sånn for at dere skal vite hva det dreier seg om, det er veldig lite nå. Det er akkurat satt opp. Og så kan det godt være at vi gjør endringer på teamene når vi kommer litt videre også. Så ja, det er kanskje litt vanskelig å svare på. Sånn, jeg tror man nesten må finne en måte som virker naturlig innenfor liksom hva slags produkt er. Hvordan type deler av produktet er det som er naturlig å dele det opp i. Og så tror jeg spørsmålet ditt er like, altså er kanskje mer relevant med tanke på hvordan skal man organisere team sammen? For en ting er enkelteam, men hvordan da skal man sørge for at et team som jobber med for eksempel billetter og priser jobber naturlig og godt med andre team i samme verdikjede? For eksempel de som jobber helt i back-enden for å levere disse betalingsløsningene. De som jobber med API ut mot betalingsleverandør. Ikke sant? Så det handler like mye om hvordan man organiserer team sammen. Og det er jo en prosess som vi i Ruter også jobber med akkurat nå. Da. Jeg får lyst til å blande meg. Men jeg tenkte på to ting hvis man vil dele inn. Det ene er, for jeg er helt enig med Kristoffer for øvrig, men jeg har noen eksempler på dette også i boka, hvordan folk har gjort det. Den ene tingen jeg tror blir en snublefelle er hvis man tenker at alle produktteam må være på samme liksom, abstraksjonsnivå. Hvis jeg har sagt at, ja, men hvis vi har sagt at det er et team, da liksom logisk sett må det også være en team. Det funker ikke. Du må liksom zoome inn eller ut avhengig av arbeidsmengden, kognitiv last, hva som gjør mening i strategien, og så må du på en eller annen måte sørge for at det produktteamet har et oppdrag som handler om en eller annen bruker. Hvis de lurer på hvem brukeren deres er, eller hva brukerbehovet er, så blir det vanskelig. Men så blir det sånn, utover det, så blir det jo bare sånn. Ja, og så må du gjøre noe lurt basert på det. Så gjør lure ting, ikke dumme ting. Så da, men derfor er det flere eksempler på dette i boka, også, hvordan andre har gjort det. Da. Så det var spørsmålet bakerst. En hånd helt bakerst, der, som jeg tror det blir siste spørsmålet i dag. Men vi henger litt rundt her etterpå også. Vi henger litt rundt her. Hei, Karen fra Sikt. Jeg har et lite spørsmål til hvordan du har jobbet med språk, Ida. Fordi jeg er jo ganske opptatt av, siden vi er en statlig organisasjon, så er vi jo veldig glad for at det kommer en bok på norsk. Fordi det med norsk språk, det handler jo også om aktiv deltakelse på arbeidsplassen, at man ikke blir fremmedgjort. Men for oss så handler det jo også om at man får aktiv deltakelse fra offentligheten. Ja. Så kan du si noe om hvordan du har jobbet med språk, for det tror jeg vi kan lære av. Ja, hvordan jeg har jobbet med språk. Jeg har vært mindre opptatt av å finne ord som er en til en på hva det engelske er, og mer opptatt av at er det rimelig selvforklarende for en person som ikke har liksom lest noen av de engelske bøkene. Fordi liksom flinkisene som har lest alle de engelske bøkene, de riktige bøkene, de skjønner at det er samme greie uansett, fordi vi gjenkjenner konseptet. Så da, jeg tror det blir lettere å gjøre oversettelse hvis man ikke er så opptatt av hva det heter på engelsk, men mer opptatt av hva er det betyr.
Og da er det jo som regel ofte liksom kvitt seg med substantiv og heller bruke verb. Og en av de tingene som for eksempel, hvor jeg ikke gidder å bruke ordet myndiggjort i min bok, fordi jeg har aldri i hele mitt liv hørt noen bruke det ordet i en setning. Ja, men altså, har noen hørt ordet myndiggjort før det produkt ble en sånn buzzord-greie? Det er jo ingen som sier det. Eller kanskje dere da, fordi dere er som produktfolk. Men det var det noe som skjedde når jeg ble 18 og kunne kjøpe øl, liksom. Ble det da jeg ble myndiggjort? Så da har jeg sagt selvbestemte team. Og så kan man si sånn, ja, men det er ikke akkurat det det betyr. Men det er helt greit, fordi da handler diskusjonen om, ok, de må bestemme mer selv. Hvor mye skal de bestemme selv? Hvor går grensene for hva de skal bestemme? Da får vi en diskusjon som handler om de riktige tingene vi skal snakke om, i stedet for hva betyr det å være myndiggjort. For da må du prøve å liksom definere hva er definisjonen av myndiggjort, i stedet for, ok, selvbestemmelse, hvor langt skal vi trekke det da? Så det er det jeg har prøvd å gjøre, så da er det sikkert noen som kommer til å synes at jeg har valgt. Noen som har lest de engelske bøkene kan godt hende at jeg synes jeg har valgt noen rare ord her og der, men det er jo mitt privilegium som forfatter også da. At, nå må kanskje snart alle bare finne seg i at det ble de ordene, fordi Ida Aalen valgte dem når hun var utbrent i 2022, så ble det sånn på norsk. Så ja, forhåpentligvis var det svar på det du lurte på. Ja, det er fordi jeg flippet den skjermen. Så hvis du trykker på presentasjonsdelen, så får du den opp. Da er vi. Tusen takk til Ida og Kristoffer. Vi kommer tilbake med flere frokostsamlinger om produktledelse. Men før den tid så kommer det en allerede nå 19. september om hvordan innovere effektivt med bruk av generativ AI. Så dere er velkommen da også. Ha en super dag dere. Takk for i dag.